La oss se på en slags hovedkonklusjon for det her med areal og integral og hva ender det her opp i til slutt. Og det viser seg, hvis f av x er kontinuerlig på intervallet fra A til B, uten oss å si noe spesielt om hva kontinuerlig betyr, annet enn at en uformell måte å si hva kontinuerlig er om du kan tegne funksjonen f uten å løfte pennen. Hvis f av x ikke har noen sånne hopp og sprang, så la oss da kalle den antideriverte av liten f av x for stor f av x. Og så kan vi si at vi kan definere delta x til å være det vi har sett tidligere, b minus a delt på n. Ja, jeg prøver å skrive en b uten at det ligner et sekstall. Av og til så er det litt vanskelig. Men der står det b minus a delt på n. Og dette arealet her, det er lik denne grenseverdien her, altså n går mot uendelig, av en sum, og summen som vi har sett tidligere, det er en sum av uendelig mange rektangler, der høyden av rektanglene, det er f av a pluss k ganger delta x, og bredden på rektanglene, det er delta x, så vi har gange her, og så lar vi k gå fra 0 og opp til n. Da får vi, ja, for hvert valg av n, så får vi en tilnærming til det arealet her. Men hvis vi lar n gå mot uendelig, en grenseverdi, så vil til slutt dette arealet her, eller dette svaret her, det vil bli det arealet her. Og en annen ting som det er lik, det er nemlig når stor f er den antideriverte, eller egentlig en hvilken som helst antiderivert av liten f av x, så er det arealet og denne grenseverdien, det er nøyaktig det samme som stor f av b minus stor f av a. Og her er det en kommentar til den her, det er at denne integrasjonskonstanten, den forsvinner. Så vi kan skrive det her. Så C-en forsvinner her, fordi vi har jo en C her som kommer ut av stor F, og den samme C-en som kommer ut av stor F her, den samme funksjonen. Så vi får en C her, og så får vi minus en C der, så den forsvinner, så det har ikke noe å si. Og, men det som er en frem til nå i de videoene som har med det her å gjøre, så har jeg vært nøye med å unngå å bruke en notasjon som jeg skriver for første gang nå her, og det er notasjonen integraltegn a og opp til b av liten f av x dx. Og dette er nytt nå. En har sett tidligere et ubestemt integral uten noe her sånn. Men så det her betyr alt det her. Det betyr det samme. Og det her kalles det bestemte integralet av f av x dx fra a til b. Det er det samme som den antideriverte av f. Funksjonen av b minus stor f av a. Og det er det samme som den grenseverdien her. Og det er det samme som dette arealet her. Og det her er jo egentlig helt utrolig, spør du meg. Men det kan bevises uten at jeg skal gjøre det her. Og la oss se på noen egenskaper til det bestemte integralet. Så la meg scrolle litt. Lager en liste med egenskaper. Skal vi se. Egenskaper. La oss si at vi har en situasjon som vi har her. Funksjonen den går opp og ned og krysser x-aksen litt. Og det som en må være obs på, det er at arealet mellom x-aksen og funksjonen mellom a og b her, siden funksjonen går under x-aksen, så vil arealet her være negativt. Så la meg tegne det
med litt farge her. Så hvis vi nå regner ut integralet av f av x fra a til b, dx, så vil det være mindre enn 0. Siden funksjonen går under x-aksen her, mens integralet for eksempel fra b til c av den samme funksjonen, f av x, dx, det vil være større enn 0. Det var et positivt tall, siden vi er over x-aksen her. Så hvis en er interessert i en anvendelse av det her er, hvis f her er fartsfunksjonen, så sier vi at når f er under her, så er farta negativ. Det vil si, det forteller bare noe om retningen til den gjenstanden som beveger seg. Kanskje den beveger seg mot venstre, vi sier at det er negativt. Men her så beveger den seg mot høyre, her er hastigheten positiv. Men hvis vi skal regne ut den totale strekningen, da vet vi at strekning er areal. Da må vi ta absoluttverdien av det arealet her, og legge til arealet her. Så vi må regne ut flere arealer med flere bestemte integraler, for hver gang funksjonen krysser x-aksen, så legge sammen absoluttverdien av de. Vi skal se noen eksempler på det senere. Den andre egenskapen som er verdt å nevne, det er litt mer sånn regneteknisk, at hvis en tar integralet fra a til b, f av x, så er det nøyaktig det samme som minus integralet fra b til a av f av x dx. Så hvis vi har lyst til å bytte på a og b, så har vi lov til å gjøre det, så lenge vi ganger med minus 1. En annen sånn en kort, liten grei egenskap som en har bruk for, kanskje av og til, det er nemlig at hvis du tar integralet, eller det bestemte integralet fra en grense til den samme grensa fra a til a, f av x, hva skulle det være for noe, tror jeg? Ja, jeg har glemt å skrive dx her, skal vi se. Men hva tror du det er? Det er vel ikke så overraskende om jeg sier at svaret der blir null. Det kan en tenke på som vi har en funksjon, og så har vi a her, og så har vi et rektangel som er ingen bredde, men en høyde, og arealet av det rektangelet, det må være null. Så la oss se på den neste egenskapen. Nummer 4, hvis vi har integralet fra a til b, og en funksjon som har en konstant gange en funksjon, k gange f av x, det er en konstant som er uavhengig av x altså, der kan vi faktorisere ut denne k-en. Vi kan gange den ut på utsida, og integralet fra a til b, gange f av x dx. Og neste, der har vi at integralet, det bestemte integralet av en sum av funksjoner, er det samme som summen av de bestemte integralene av hver av funksjonene. Og det kan skrives sånn her. Vi har integralet fra a til b av en sum av to funksjoner, f av x og g av x. Så kan vi godt skrive pluss minus, bare for å ta begge tilfellene. Det skal integreres med hensyn på x. Og da får vi noe sånn. Så det blir en lang liste der, litt kjedelig kanskje å gå gjennom der, men det er viktig å få system på det her. Neste egenskap som jeg kan nevne, det er at hvis vi har integralet, eller la meg først si at hvis a er mindre enn eller lik b, mindre enn eller lik c, så har vi integralet fra a til b,
av f av x dx pluss integrale fra b til c av f av x dx, så kan vi slå de sammen, fordi de deler den øvre grensen på det første bestemte integralet, er den samme som den nedre grensen av det andre bestemte integralet. Da kan vi gå hele veien fra a til c av f av x dx. Og rent arealmessig så kan vi se på det. Vi har a her, b her og c. Vi har en funksjon f. Vi har arealet her. Skal vi se, det første arealet her, det er den. Og det andre arealet, det er den her. Og da er det jo klart at arealet er hele, det må være integralet fra a til c. Jeg har lyst til å nevne en liten sånn en bonusting. Jeg tror ikke det blir nevnt i den læreboka i R2 som jeg ser i her, men jeg synes det er greit å ta med gjennomsnittsverdien til en funksjon. Så la oss si at vi er interessert i gjennomsnittsverdien til f i intervallet fra a til b. Vi vet at vi kan regne ut arealet her fra a til b. Da kan vi jo definere gjennomsnittsverdien til funksjonen til å være sånn at vi er interessert i den høyden vi må ha her, slik at lengden fra a til b ganger den høyden gir nøyaktig det arealet her. Vi kan jo kalle denne gjennomsnittshøyden for f, altså strek over, hvis vi har lyst til det. Og vi vet jo at vi vet at arealet her, det er integralet fra a til b av f av x dx. Ok, vi vet at bredden på det rektanglet som vi ønsker å finne høyden på, det er nemlig b minus a. Så vi vet at vi ønsker at gjennomsnittsverdien til funksjonen skal være høyden i det rektanglet. Da vet vi at f ganger b minus a, det er jo høyden og bredden på rektanglet. Vi ønsker at det skal være det arealet her. Og det fører til et uttrykk for gjennomsnittshøyden av funksjonen. Og det er nemlig bare å dele, hvis jeg deler på begge sider her med b minus a, så får jeg jo nemlig gjennomsnittsverdien. Det er a delt på b minus a, men a har vi jo et uttrykk for her, så jeg kan skrive det på den måten her. B minus a er en konstant, så jeg kan skrive den her, b minus a ganger integrale fra a til b av f av x dx. Og med den så er det mulig for eksempel å regne ut gjennomsnittshastigheten mellom to tidspunkter til en hastighetsfunksjon som kan ha et, hvis du har det matematiske uttrykket for en hastighetsfunksjon, så kan du regne ut gjennomsnittshastigheten mellom to tidspunkt ved å regne ut det uttrykket her. Nå er den videoen her veldig teoretisk, så la meg avslutte med et lite eksempel. La oss se veldig kjapt hvordan det her blir. Vi har integrale av x i andre fra 1 til 2. Dx setter grensene som, med farge, sånn at det er lettere å se hva som skjer. Det neste jeg skriver da, det er en klammeparentes med det antideriverte uttrykket inni. Jeg trenger ikke skrive den C-en. Jeg skriver opp grensene igjen på slutten her. Nå har vi jo stor f av 2 minus stor f av 1, som jeg har satt opp her. Og regner vi litt på det, så ser vi at arealet her, skravert område, det er nøyaktig lik 7/3.